Hei, velkommen til Brettspillet med Takras. Denne gangen så skal vi handle om et spill som er kaotisk, hektisk, null kontroll og utrolig gøy. Vi skal bygge et skrapskip, skrotskip, whatever, og sende det går i verdensrommet og lande på planet langt ut i galaksen. Og hvis du er klar til å komme deg i mål med varer eller rester, så får du penger. Så greit. Hvis du mister det på veien, ikke så farlig, det var ikke verden allikevel. Så sånn funker det. Ja, for å illustrere det, så har vi denne duperesken her. Så på veldig, veldig kort tid skal jeg trekke bilen herfra. Ok, her er den. Nå skynder jeg meg å bygge en bil da, som skal kjøre gjennom en ørken. Så her har vi sånn. Det er ikke lov til å endre på at jeg etterpå har bygget den nå, så jeg må passe på å bygge riktig. Sånn. Den kan kanskje gå der. Sånn. Oi, nå ble det ubalanse her. Sånn, perfekt. Skynnes, skal se den. Oi, oi. Trenger de. Den er litt del. Åh, den litt delen fikk jeg også faktisk kjøretøy. Sånn. Ja, se om jeg får det på. Og tid er ute. Ok, det har en plass i kjøretøy som funker. Hei. Det ser ikke så veldig bra ut av litt sånn løse deler, og faktisk litt vinglete. Og denne skal da gjennom en ørken, og sånn savanna, og jungel, og uverk, og alt sånt der, og det skal komme frem helt. Tror du det skjer? Nei, det tror ikke jeg det. Og sånn funker egentlig Galaxy Trucker også. Så da sjekker vi ut hvordan det funker i spillsammenheng. Så, Galaxy Trucker, det lagde ikke noen andre enger enn Vlada Fratil, som har laget Mage Knight og Through the Ages blant annet. Så, fantastisk designer, og nå har han laget et spill som ikke ligner noe annet av det han har laget. Dette er mitt romskip. Det ser veldig fint ut, men det er et problem. Det har jo ikke noen komponenter. Jeg må bygge romskipet. Og det enda et problem, jeg har tid på meg. Det teamløse her, det viser deg da, hvor mye tid jeg har på å bygge romskipet mitt. Men, et annet problem, jeg må bygge romskipet mitt ut fra alle disse komponentene i midten av bordet. Men det er også et lite problem. Alle gjør dette her samtidig. Så de komponentene som ligger på midten her, de er det kamp over, og du vet ikke hva du får. Så den reglene med spillet her som er veldig viktig å følge med, det er, skal jeg trekke brikken fra midten, så må jeg ta det helt opp midt på ett, og så snu det over og se om jeg kan bruke det. Og så er det noen regler med sånn koblinger her. Midten av skipet mitt har masse universal koblinger, men den her, den har bare en type kobling, så den kan kun kobles sammen med den. Den kan ikke kobles sånn. Du ser her, det passer jo ikke sammen. Men, jeg har en universal kobling der, så den fungerer fint. Men pass på, hvis det er sånn, så går det ikke, rett og slett. Sånne små regler som det. Og når jeg først har lagt den ned, sånn, og trekk nytt, så kan jeg ikke gjøre noe med den lenger. Da er den gravet i stein, for å si sånn. Og så må jeg bare trekke nye brikker og se, nei, den trenger jeg ikke. Så den legger jeg foran meg åpen, så alle kan ta fra meg. Og så ser vi her, våpen, ja, det er greit å ha våpen bakover. Men den har ingen koblinger videre, så det er jo også en ting å tenke på. Altså, hva trenger jeg for noe? Jo, jeg trenger rom som de kan leve i. Da har du sånne figurer som settes her. Jeg trenger våpen til å skyte ned pirater og asteroider som kommer mot meg. Jeg trenger motor for å komme meg forover. Hvis du ikke kommer motor, så skjer det ingenting. Du kommer ikke videre. Og mindre med våpen er veldig greit å ha. Så, skal vi se. Skjold trenger vi. Veldig greit å ha når det kommer asteroider. Og batteri til skjoldet. Batteri til de ekstra kraftige motorene. Batteri til ekstra kraftig våpen. Og så trenger du selvfølgelig også lager for alle de varene du skal ha, og spesialvarer du skal ha. Veldig, veldig mye å tenke på. Og alt dette skal gjøres før tiden går ut, og det er om jeg har det beste romskipet. Men, det er mer. Jeg ble ferdig med skipet mitt, så jeg har plassert sånn her med en mannskap på, og batteri på. Men før det så må vi gå over hverandre skip. Er skipet lovlig? Kan det kjøre sånn som det gjør med de reglene som jeg spiller? Ser vi her at alle koblingene stemmer, skal vi se, der er det ingenting feil. Her er det litt, oi, se der, den er den du finner, universal kobling. Her er det feil, her går det en kobling til der hvor det ikke er noen ting, så jeg mister de to batteriene der. Så den var ulovlig. Så, der får jeg minuspoeng i slutten av spillet, for det har de en ulovlig brikke der, så det. Ikke bare legge ned for å legge ned, for det gir deg masse, 8 minuspoeng, uff, det er så mye. Sånn, er vi klar. Da er det bare å stokke alle de godtene, de godtene skal vi møte på veien. Og så ser vi hvordan det ligger an. Første mann i køen blir alltid den som går først mot utfordringen eller belønningen. Så vi ser her. Open space. Nå kan vi endre posisjonen vår med hvor mye motor vi har. Jeg har 1-2 motorer, og ikke noe jeg kan booste av noen ting. Så neste mann kan velge om de vil bruke sine motorer, og eventuelt bruke batteri for å få ekstra kraft i sine doble motorer. Men,
Ingenting skjer. Abandoned Station. Nå kan jeg nå trenger jeg bare ha 7 mannskap, og da får jeg den her. Jeg får 2 varer. Den koster meg 1 tid, men som du ser, jeg har 1, 2, 3, 4 mannskap. Så går neste mann i køen for å sjekke, har de 7 folk? Ja, da kan de ta den hvis du vil. Og hvis de tar den, så kan de ikke tredje mann gjøre noen ting. Så, neste godt er Planets. Første mann som kommer inn her kan velge en planet, sette skipet ditt på der, og ta varene med. Det setter de lenger bak i køen, sånn at det blir litt utjevning senere. Men jeg har lyst på de varene, så jeg tar med en gul og en grønn, 2 blå, for jeg tar den største planeten selvfølgelig. Og så fordeler disse her litt rundt omkring sånn. Fordeling er viktig, for hvis det kommer en missil eller noe som fjerner for eksempel denne, så er alle koblingene vekke, så hele denne seksjonen her, den ryker ut hvis jeg mister bare den ene der. Veldig farlig å ha en sånn kobling, men sånn ble det, man skal ha kontroll. Smugglers, hyfta. Her er 8 våpen, skal vi se. 1, 2, 3, 4. Jeg kan få 5, 6, 7, 8 hvis jeg bruker 2 batterier. Og jeg gjør faktisk det. Så, da er 8, så da, i stedet for å miste varer, så får jeg varer. Smugglers igjen, hyfta. Har jeg 4 våpen? 1, 2, 3, 4. Ja, det har jeg, og jeg trenger ikke å bruke batteri, så jeg klarte det. Så er Meteoric Swarm, nå kommer det skummelt, vet du. Her, første er en meteor som kommer for skipet. Til terning. 6. 6 der, ok. Jeg hadde et våpen som skyter den lille asteroiden der. Ingen problem. Neste er fra forfa. 6 igjen. Men dette er en stor en, så den kan jeg ikke ta. Så da mister vi den. Og den ryker ut. For den hang sammen med den. Ok, neste er en liten fra høyre blir det for det. 5. Der. Den går der. Ingen skyter den veien, så jeg mister de to. Ok, neste er stor en. Nummer 4. Den går der. Ingenting skjer. Neste er en liten. Nummer 7. Der. Mot laseren min. Ingenting skjer. Det var skummelt det. Jeg kunne brukt skjold. Hvis jeg hadde hatt batteri. Og så har vi nå en abandoned ship. Jeg kan offre 2 av mine hvis jeg vil. Ja, det gjør jeg. For å få 3 penger. Ok. Combat zone. Uff da. Den som er færrest med folk, går 3 hakk tilbake i køen, og den som er færrest med motorkraft, mister 2 folk. Hvis du mister alle folkene dine, så er skipet dødt. Ok, kjedelig. Og sånn går spillet, helt til alle kortene har gått igjennom, og vi havner i mål. Så det var det for denne gang i brettspillet med Takras. Det var altså Galaxy Trucker, sånn ser det ut. Og det er et fantastisk kult spill. Jeg digger det. Det er kaotisk, det er helt umulig å planlegge og vinne, og det er bare gøy. Så hvis det er et spill som høres gøy ut, altså du har tidspress, du har konkurranse, og du har kaos, og du har umulige odds. Kan det bli gøyere enn det? Og det er ingen som dør i spillet her, du bare mister skipet ditt, og så blir du igjen i neste runde igjen. Spill går i 3 runder, og den som har mest penger til 3 runder, hvis de har noen i det hele tatt, den vinner. Og det er bare så utrolig mye rart som kan skje i spillet her, fordi de kortene som du kommer opp, de er så veldig forskjellige, og du bruker aldri alle i hvert spill. Så du vet aner ikke hva som kommer, og kanskje veldig mye open space, at du bare flyr gjennom så lenge du har motorer. Kanskje det er sinnssykt mange pirater som kommer og tar det. Kanskje det er planeter overalt, som gir deg masse varer. Who knows? Og du vet ikke det. Og når asteroiden kommer og ødelegger skipet ditt, og du mister bit for bit for bit, og seksjoner, bare på ett skudd, så sitter andre og ler høyt av det. Og så i neste kort, så mister de tilsvarende ting, og du bare ler høyt tilbake til de, og har det bare gøy. Så dette er et spill som du ikke går inn for å vinne, men bare for å, ja, du prøver selvfølgelig å vinne, men du prøver å ha det gøy. Og du må godte deg litt over dine egne tap, og du må godte deg litt over de andre sine tap, og sånn skal det være. Dette er bare et kaotisk og morsomt spill å spille, og det er det finnes jo selvfølgelig masse utvidelser til dette her, som jeg ikke har spilt, som visst nok skal bidra veldig mye til det, men for meg så holder det med grunnpakker for holdet i hvert fall. Så, Galaxy Trucker, det er et kult spill, så hvis dette høres interessant ut for deg, så løp og kjøp, og bare ha det gøy. Ok, det var denne gang for Brettspillet med Takras, så jeg håper å se deg igjen i en annen episode, og så sjekk ut alle mine andre videoer, jeg har jo over 100 stykker av dem. Så bare finn ut et spill som ser gøy ut, sjekk videoen, og eventuelt løp og kjøp det, for det finnes så mye bra der ute. Ok, vi snakkes.